Vær tidlig ute. Kjenn dine rettigheter. Se til at barnet har et godt spesialpedagogisk vedtak. Er den sakkyndige vurdering ligger i bunn. Vær en løvemamma. Du er nødt til å stå på. Det er de færreste plassene hvor alt går av seg selv. Og så se til at det blir et godt samarbeid med skolen. Det er en balansegang mellom at du må formidle at du er mamma som ønsker det beste for ditt barn, samtidig med at du må pushe dem til å levere akkurat det de skal. FFO har laget et hefte om rettigheter i grunnskolen for funksjonshemmede barn. Heftet er gratis og kan bestilles hos FFO. Informasjonen i heftet finner du også på FFOs hjemmesider under Rettighetssenteret.